Det er alltid enkelt å legge ned og bruke det svenske bolonteppet. Bolonteppet er enkelt å pakke opp og pakkes lett ned igjen etter bruk. Teppet leveres med en praktisk oppbevaringsbag, slik at det er lettvint å ta med på reiser. Bolonteppet er fremstilt av holdbar vevd vinyl. Fordi det er fremstilt av lette materialer, er det ikke det minste tungt. Fordi vevingen er fin, kan teppet enkelt brettes ut eller pakkes sammen for oppbevaring. Det er svært lettvint å pakke teppet ut og plassere det der du ønsker. Teppet kan repareres ved å bruke de praktiske bolonklipsene. Bolonklipsene forhindrer at teppet sklir, og teppet kan strekkes ut i hele sin lengde. Klipsene skader ikke teppet og kan tas av og på flere ganger. Teppet er lett å rengjøre for støv og skitt. Flekker fjernes enkelt med en våt klut. Bolonteppet suger ikke til seg vann, selv ikke under rengjøring. Materialet i teppet gjør at regnvann renner gjennom det, slik at teppets overflate alltid er tørr. Den grove veven sørger for at for eksempel fine sandkorn ikke bare blir liggende på overflaten, men renner også gjennom, slik at teppet også alltid føles rent. Teppet fungerer også som et praktisk gulv når forteltet er satt opp. Selv om teppet er svært lett, føles det mykt og komfortabelt å gå på. Bolon garanterer at teppet vil vare i lang tid ved riktig bruk. God fornøyelse!